Det her har jeg kalt for finne 100%. Oppgaven kan være utformet sånn at du vet hvor mye, la oss si 25%, og så skal du finne 100%. Jeg kan ta et eksempel med en gang. På en skole valgte 25% av elevene skolemelk. Dette var 60 elever. Hvor mange elever går det på skolen? Metoden her er jo egentlig bare å finne 1% først, og så gange det med 100. Så vi skal finne 1%. Og det vi gjør da, det er rett og slett bare å ta 60 delt på 25. Vi ser hva vi får da. Så ganger vi med 100 for å finne. Vi får da 2,4 ganger 100, og det er jo da 240. Og svaret på denne oppgaven er at det går til sammen 40 elever på denne skolen. Så det er da den enkleste formen for sånne oppgaver. Så i noen oppgaver så får du ikke oppgitt nøyaktig hvor mange som den prosenten utgjør, sant? Så du kan få sånne oppgaver som det her. I en klasse valgte 20% av elevene å ha tysk som valgfag. Resten av klassen var på 20 elever. Hvor mange elever er det i klassen? Ja, her vet vi jo at de som ikke hadde tysk var 20 stykker. Så vet vi at det er noen som har tysk, og noen som ikke har tysk. Og de som ikke har tysk, de er jo ikke 20%, de er 100% minus 20%. Så 80% har ikke tysk. Så for å finne 1% da, så gjør vi jo det samme gamle. Vi tar 20 delt på 80. Og hva får vi da? En fjerdedel står det der, altså 0,25. Så 100% får vi da gange det her med
100, 0,25 ganger 100. Da kan vi jo flytte komma to plasser mot høyre, og da får vi 25. Svaret er at det er 25 elever i klassen. Så 25% av dem, eller 20% av dem, det er jo 5 elever. Og sånn kan man gjøre det. Så når du ikke vet det riktige prosenttallet, så finner du det ved å ta 100 minus det prosenttallet som du har. Ok. Oppgaven med det her. En. På en skole syklet eller gikk 120 elever til skolen. Dette er % av elevene. Hvor mange elever gikk eller går på denne skolen? For at vi ikke skal få misforståelse her, så er det kanskje bedre også endre gikk her til det. Sånn. Det er oppgave 1. Oppgave 2. En flaske med utblandet saft inneholder, det er ofte det man kaller for saft og vann, inneholder 20% saft, altså råsaft. Det er 10 desiliter vann i flaska. Hvor mange liter er flaska på? Den, så du skal finne ut hvor mye det er plass til i den flaska. Ok, lykke til. Håper du får det til deg.